Sått og skvetta lort. Da møttes bygdas korpfantom rundt bordet i et eierom. Ei godda gamle krogekort. Fordelte med fire kort i lufta. Ja, det var et ekte Otto-triks. Nå må du få kort og ut. Ta en kjøpe, sjå hva du fikk. Du må ha litt kort spill for stand hvis du skal ha deg seieren i land. Det var jo ganske løye å sjå hvem som sist vart jag i seng. Stemningen var spente og trumfen talles nøye.